den regionen, så enten så har du gått I barneteater når du var liten, eller noen I familien var med, eller noen I klassen din, eller et eller annet sånt, sånn at I løpet av de 65 årene så barne- og ungdomsteateret blitt en mastodont av en institusjon I Rogaland. Barne- og ungdomsteatret jo unikt I verdenssammenheng, tror jeg, med tanke på at den har så profesjonelle rammer. De eneste som ikke profesjonelle ungene som står der. Altså, Rogaland Teater har mer igjen for det barne- og ungdomsteatret gir oss, enn alle ressursene vi gir tilbake I forhold til de profesjonelle rammene de får da. Hallo, min. Jeg heter Una, jeg 17 år. Nå skal jeg være med I Narnia, og jeg skal da spille Fru Bever. Man har ikke hatt noen sånn øvinger eller leseprøver eller noe. Nå det bare kostymprøver. Du får masse nye venner. Og du jobber jo rundt liksom, profesjonelle folk da, og det veldig kjekt. Du lærer masse. En fin å ha på, altså en god å ha på. Ja, ja. Jeg kom inn og så jeg an, så tenkte jeg sånn, yes. Ja, da. Å, nå løper det av. Ja, jeg heter Nina Lekotlipsen, og jeg regner med at jeg sitter her I anledning at jeg har regi på Narnia. Uttaksbiten til stykkene våre synes jeg vanskelig og fantastisk. For å ta Narnia som et eksempel, så trengte vi 48 stykker. Vi kalte inn 130 stykker. Så det sier seg selv at det flere som får avslag enn de som faktisk reelt kommer til å være med på forestillingen. For det første kaller vi det ikke for audition. Vi legger opp som en workshop, sånn at alle de 130 som deltar skal ha en opplevelse av mestring og læring. Så de går ut på andre siden og har vært med på noe som har vært verdt å være med på I seg selv. Så må man også tenke med hvem, hvordan fungerer det sosialt? Vi trenger de som løfter sammen, ikke sant? Og har erfaringskompetanse. Hvis alle nye, da det litt uhensiktsmessig. Og så går det litt på hvor lang ansiennitet, når har du vært med? Står du med to kandidater som kunstnerisk likestilte, så går man ned på kanskje det pedagogiske og det organisatoriske planen og tenker, ok, men kan jeg bruke den hun som ikke har vært med før? Ja, ok, da velger vi det medlemmet. Mm. Vi har tillitsvalgte. Da velger barna selv hvem som kan representere barna også inn I huset, for det ikke alltid det lett for et barn å ta det opp med oss. Jeg tror jo at I løpet av prosessen så skjønner alle sammen at de har ett fokus og ett mål. Det at de sammen skal stå og eie den forestillingen. Ikke sant? Altså, uansett hva slags rolle du har, så har de det felles målet. Mm. Og uten den ene brikken, så faller alt sammen ned. Mm. Og det tror jeg en fantastisk erfaring å ha. Jeg har veldig lyst til å fortsette innenfor teatret, på en eller annen måte da. Hei, hvem du? Jeg heter Bjørn Ravn-Karlsen og barne- og ungdomsteatersjef ved Rogaland Teater. Da leder jeg barne- og ungdomsteateret som på en måte en egen liten institusjon I institusjonen. Det vil si at barne- og ungdomsteateret har egne produksjoner, eget produksjonsløp, og har 3 til 5 produksjoner egentlig årlig, pluss undervisning hver uke. Prøve å ta den enkle og kjappe versjonen, så startet det I 1957. En daværende instruktør som het Bjørn Endresen, som senere ble teatersjef ved Rogaland Teater, han var ikke det på dette tidspunktet, la frem en idé om å starte et barneteater, som egentlig var en sånn todelt tanke, tror jeg. Den ene tanken, eller tre kanskje til og med, den ene tanken var å gi barn et tilbud om å spille teater. Den andre ideen var om å prøve å få til et bedre samarbeid med skolen, som egentlig dette var skolesamarbeidsprosjekt helt I starten. Og den tredje, og kanskje nesten hovedtanken, var hvorfor står teatret tomt hele ettermiddagene? Kan vi fylle teater på ettermiddagene på noe vis? Så ble jeg ansatt, og de to siste årene Elsa var sjef, så hadde jeg fått lov å lage 2 ungdomsproduksjoner. Før det var det bare barneteater vi lagde. Og når jeg tok over I 2002, så gikk jeg rett opp til Davan Tattersjef og sa nå vil jeg ha permanent ungdomsteater. Ungdommene har jo alltid gått her, men de spilte bare I
barnestykkene, familiestykkene, spilte de voksne da, altså når jeg var 17 og 18, så spilte jeg liksom de voksne rollene i barnestykkene. Så de har alltid vært her, men de fikk aldri spille ungdomsteater for ungdom. Så det var egentlig det vi begynte med da, med et prøveprosjekt i 2000 av Jeppe Bjerge, og så har vi bare fortsatt å holde på seg. Mens den undervisningen på en måte har mange hensikter. En av hensiktene er selvfølgelig å gjøre de som går hos oss i stand til å kunne gå på en scene og spille en forestilling. En annen veldig viktig del av det er rett og slett oppdragelse, altså det å lære unger å bli selvstendige voksne mennesker. Og for det tredje så tenker jeg at det å gi en annen type kunst da, til publikum, altså uansett om du snur og vender på det, så er det barn og ungdom gjør på en scene noe annet enn det voksne gjør. Som vi har et kunstuttrykk i denne byen, som, eller et teaterkunstuttrykk da, som egentlig ikke finnes i så mange andre plasser i verden som jeg vet om, bortsett fra amatørmiljøene. Her er jo dette profesjonelt, innført i profesjonelle rammer, sånn at det, bortsett fra ungene på scenen, så er jo alt i en produksjon hos oss profesjonelt. Vi har klart å samle samtlige plakater på alt vi har spilt fra 1957 og frem til i dag, som henger da rundt på veggene i dette rommet. Det er ganske mange forestillinger. Vi har med, som det går på nå, Ulf og Uwe, som henger der. Jeg heter Katrine Jynger Ims, og i forestillingen Ulf er Uwe, så har jeg hatt regi på den. Det har vært utrolig fint å jobbe med den aldersgruppa. Jeg valgte veldig tidlig at jeg ønsket de yngste fra 3. klasse, og ingen eldre enn 9. klasse fikk bli med. Jeg hadde på forhånd en slags tanke om hvordan det skulle bli, og da følte jeg når jeg hadde det så klart, så kunne jeg også ta inn ungene veldig mye med inn i den skapningen. Sånn at vi lekte veldig, veldig mye i begynnelsen, og hadde mye improvisasjon, og lek rundt tematikken og rundt lignende situasjoner, som vi da kunne etter hvert overføre inn i manuset og inn i skelettet som jeg hadde tenkt ut. Så merkte jeg at de fikk liksom regiblikk selv på sine ting og kom gjerne etterpå. Jeg har tenkt, i den scenen kan jeg gjøre sånn og sånn. Så det var veldig gøy å se hvordan de fikk et godt øye for hva som funket. Du ser at ungene blir veldig ydmyke og stolte over å få være en del av det apparatet. Vi begynner helt sånn på gulvet, bare med øvingsrommene og med leke, med våre egne privattøy og minimalt med rekvisitter. Og så gradvis så får de liksom kommer disse tingene vi har snakket om til syne, og det kommer lydmann og lysmann, og, eller kvinne, og rekvisitter, og de går på kostymeprøver, så du ser at de tar på seg alvor det mer og mer, og hvordan de voksne på teaterhuset, de som sier kostymer, de som lager rekvisitter, de forholder seg til ungene sånn, som de gjør til de voksne skuespillerne. Og det ser du ungene, det vokser de veldig på. Jeg leder på masken her på Rogaland Teater, og når barneteater er, så får jeg alle til meg på et tidspunkt, så jeg lærer opp i hår og sminke. Altså forskjellen med barneteateret og de voksne som i mengde er jo at barneteateret er jo veldig mange da. Den produksjonen så er de 22, men vanligvis så kan de jo være over 50 liksom. Så det er jo mer arbeid og mer flere folk i sminkestuer til opplæring på barneteateret og ungdomsteateret enn det er med voksenteateret. Jeg synes det er skikkelig gøy å få lov til å bli med og spille på et skikkelig sånn fint stykke. Og så synes jeg det er veldig gøy å få venner og sånt. Ja. Jeg synes det var veldig kult når jeg fikk se kostymene og liksom alle de der rekvisittene rundt ting. Det synes jeg var veldig kult. Ja. Det er mye venting. Det er slitsomt. Ja. Hva gjør du når en må vente? Jeg sitter sammen og ser på, eller så jeg bare stiller bak scenen. Jeg merker at de vokste på både der på scenen, men også på å fikse sminken og håret, og klare å gjøre ting selv. Og dette er et samarbeid som de har. Jeg synes det også er liksom en stor del av det å være med barneteateret. Det er alle de tingene de mestrer utenom bare det å stå på scenen. Og å liksom... Ja, vi har jo ganske strikte regler på garderoben, så skal det være sånn klene skal ligge der. Bare sminken på pulten, det er ikke artig at det blir overholdt, men de har i hvert fall, de må forholde seg til forskjellige ting, liksom. Sånn som det er på voksenteater også, sånn som det er i arbeidslivet. Ja. Så det er litt, det er ganske undringsverdig. Jeg føler at jeg har blitt mer sånn ansvarsfull og liksom tar meg tid til å rekke med å spise små matpapper og komme ned litt. Så
har vært ganske gøy å vokse på meg selv. Og tilbake til 40 år gamle damer som er på fest. Disse sommerteaterforestillingene som vi hadde i mange år, men som dessverre vi har sluttet med, til de store høstproduksjonene som er liksom de kanskje mest typiske vi har, sånn som Tusen Hjerte og Lindgren og Jungelboken og ja, Keiserens nye klær har vi her. Det er faktisk den aller, aller første gangen Rogaland Teater lagde ungdomsforestilling. Det var jo 10 år før, i 1992, det var en teatersjef som hadde lyst til å lage en. Så da laget han en med 15 ungdommer og 3 eller 4 voksne skuespillere. Dette er kanskje de forskningene jeg er mest stolte av alt. For det første fordi vi var, hadde rett og slett Norgespremiere på en forestilling av Sarah Kane, som var en hotshot dramatiker på den tiden. Så her som det henger en del av, som er dusforestillinger. Og så har vi meg som henger der nede, som er den siste produksjonen jeg har lagt med ungdom, og som er en device forestilling. Ungdommen har skrevet den, jeg har satt den sammen. Ja, det er en gøy dag som jeg hadde på 2 dager siden. Ja! Ok, så ser vi på noen balanseringer, for de ikke får gitt på dette selv. Samtidig, opp på skuldra. Opp, mamma. Ja, her er så godt. Flaggermuser burde ikke finnes. Her begynner vi å klimpe litt på pianoet, gjør seg klar. Hva er viktig å huske på nå, Jørgen? Her sitter gjengen. Akkordene og sånn. Spill litt riktig tempo og sånn. Ja, spill noe. Ja, spill riktig tempo. Det er ikke usomt, for jeg har 3 kroner. Inspisienten er ikke helt fornøyd med oss i dag. Den verste gjengen jeg møter i mitt liv. Utrolig provoserende ungdommer. Veldig, veldig, veldig glad i Tom. Hva er det som er gøyest med å være i et ensemble? Et ensemble? Ja. Åh, det er jo fantastisk. Alle folk også. Fantastisk gøy, men ja. Alle folkene. Helt enig. Det er veldig kjent å bli kjent med folk. Ja, at veldig, vi får gjøre det sammen. Det er veldig, ja. Det blir lære så mye lek av hverandre, og så ja. Blir vi så tett. Og det blir kjent med nye sånn. Folk. Og veldig. Ja, veldig kjekt. Og det er et veldig kjekt ensemble. Ja. Det må man lære, av hverandre. Hei, ja, det er sant. Og så må vi jo gjøre ting sammen som vi elsker å gjøre. Ja, og det er jo fordi at det er på en måte, vi driver jo bare å leke teater. Freya, hvordan er det å rappe i stykket? Det er veldig gøy, men det er veldig skummelt også, fordi jeg er litt redd på dette ut av det, sånn som jeg nesten gjorde i dag. Ja, men du gikk fint, redder deg fint. Ja. Du gikk ganske fint. Vi redder alltid hverandre opp, det er derfor vi er ganske flinke, fordi vi kan hele stykket baklengs og framlengs og sidelengs. Nå er vi klare for forestilling. Han er over 10 minutter. Taxi. Vi skal opp. Er han på? Ja, den er på. Hallo. Hallo.
Jeg heter Petra, og jeg 18 år. Og nå jeg litt nervøs, altså jeg litt sjelden. Oi, skal jeg passe lys? Jeg heter Fride, og jeg 17, og jeg også litt nervøs. Det blir veldig kjekt da. Ja. Oi. Med. Ja, hele mente det om meg. Lykke til alle sammen. Jeg er som dyr. Jeg er som dyr. Tvi, tvi. Barn som var med var mer enn skuespillere, men nå det mer bak scenen og mye mer som skjer rundt. Merker liksom litt sånn forskjellig atmosfæren også, når du med de voksne skuespillene, liksom. Nei, mye mer skjerpa mens vi med de voksne, liksom. Nei, som bevis oss litt. Første gang jeg ble invitert til arbeidsgruppa, så var det liksom, de synes jeg god nok til å være med i stykket, og det jo stort bare det, synes jeg. Og når jeg ikke fikk rolle i det første, så tenkte jeg, ja, men det kommer jo nye sjanser uansett, så da går det liksom, det går fint. Men jeg merker også sånn at når mine venner som i klubben blir tatt ut til en arbeidsgruppe, så jeg jo liksom, jeg glad på deres vegne. Og det jo mye om det liksom passer inn sånn med høyde og sånn også, så jeg tror alle på en måte bare aksepterer litt. Bare litt uvant til å ha de voksne med, for vi er bare, bare oss barna. Så vil jeg ha det litt mer til venstre. Det sier de til oss, og det tenker jeg, ja, det får gå fint med, det er ikke så gode. Men de sier akkurat det samme til de voksne. Da føler jeg meg litt mer som voksen. Ja. Hadde jeg ikke vært så liten. Ja. Selv om de er høye og mye eldre. Jeg tror jeg nødt til å tråkke dette ganske forsiktig uten musikk. Absolutt ikke svømmelig. 5, 6, 7, 8. Hvorfor går dere på biotek? Jeg så Mio min Mio, så kjente jeg han som spilte Mio. Wow, jeg kjenner han som spiller Mio. Hva er kulere enn å kjenne han som spiller Mio? Det er jo å spille Mio. Så da hadde jeg lyst til å på en måte bli med. Jeg prøvde å se om jeg også kunne komme med på scenen. Jeg gikk i 3. klasse. Når jeg begynte i 5. klasse, spilte jeg Ronny og Revelator. Jeg synes det kjekt, og jeg hadde jo, vi får jo litt betalt for dette her. Men jeg hadde jo gjort det gratis. Så jeg ser ikke på dette som en jobb, det bare en hobby som jeg får betalt for hver gang jeg blir. Jeg tenker at det bare kjekt å gjøre med, og så noe så jeg veldig kjekt på teater generelt, er at det er veldig godt miljø, liksom. Jeg kan dumme meg ut og gjøre sånn skikkelig ekstremt rare ting uten å bli sett ned på for det. Og det synes jeg er veldig gøy. Har dere fått nye venner her? Ja, ja. Mange. Mange. Dette blir kanskje mitt siste stykke, så det jeg håper på aller mest er jo at jeg får jobbe her videre etterpå, at jeg tar en skuespillerutdanning og så får jeg komme tilbake til huset. Mm. For jeg synes det er et sånn fantastisk miljø her. Gabriel! Far! Hvordan gjør den sin fremtiden for BFG? Ja, det,
Det är ett spännande spörsmål. Med en kunstform som, inte jag menar inte på något sätt att den är döende, men det är en kulturform och en kunstform som är lite gammal och som är desto viktigare att du må fange dem upp som små. Mm. Och då tänker jag inte bara på de som ska spela, men jag tänker lite mer på publikum. Ungdomsteater tror jag är ett must för norsk teater. Det hoppas jag att de förstår i resten av landet kvart dag. De har begynt att förstå det, och det är verkligen någon som jobbar väldigt mycket med det. Och jag menar inte att ungdomsteater varken ska eller bör vara ungdom som spelar för ungdom. Jag menar att det är en av tingene. Det kan också vara vuxna som spelar för ungdom, absolut. Kjempekult. Men det må være på ungdommens premisser, og ikke på de voksnes premisser. Hvis vi klarer å få folk begeistret og forelsket i teatret gjennom BUT, både som aktør, men også som publikummer, så har vi oppnådd liksom, målet.